Vi er tilbake her fra Assembly Summer. Vi sitter her nå med Nikis igjen og Kalle fra Alliance. Dere har nå tapt på ufortjent vis mot finske Power Gaming. Hva har du å si om den kampen, Nikis? Nei, det er helt på trynet dårlig. Det er ikke bare det dårlige beslutningen av admin som er finsk. I tillegg så det en kommentator som sitter og prater finsk i ett kjør. Og Power Gaming har full kontroll på absolutt alt vi gjør. Kjører vi slå side, da sitter Power Gaming og venter med flashene ladda. Da vi kommer der, det kan ikke bli mer obvious enn det der. Kan ikke du, for de som ikke så det, Kalle, kan ikke du fortelle litt om hva det som har skjedd her nå? Det var vel ghosting, om det. Vi sitter og lytter til hver kommentar data sier, da. Vi sitter og roper ut, de som mener ikke det hører, men flere situasjoner der man merker at de gjør det, så det er jo helt annet. Og så var det også denne beslutningen der stillingen sto 15-13 til Power Gaming, og en av Power Gaming-spillene defuset gjennom en kasse i en 2-2-situasjon. Hva synes du om den beslutningen som ble tatt der? Ja, det var jævlig artig akkurat den da, for vi hadde en i Storsand. Vært i hos Storsand og jeg skulle kode. Bomba var planta standard på B2, Inferno. Og de visste ikke hvor vært i hos jeg stod og lagde lyd i koden for å ta attention da. Så da de trykket på bomba og de startet å defuse, så gikk Vertigo fram. Han spottet hele kassa, så ingen, så han trakk tilbake og kålet at det var clear. Så jeg trakk meg tilbake, plutselig var det bomba spin defused. Og det kunne jo bare være en ting, og det var at det får gjennom kassa. Og regler, så vi gikk og sa ifra. Og først så sa han at nei, det var ikke vits å se på det. Det han finske admin sa at ja, han hadde stått bak og han så det. Dette var ikke defuse gjennom kassa, det var helt lovlig det som skjedde her. Så han, en norsk admin da, han bladde opp i boka. Vi hadde fått beskjed at defuse gjennom kassa, det var ikke lov. Det var ikke tarlov. Nå sto det plutselig i reglementet da, at hvis man så bomba, hvis man så bittelitte bomba, da var det lov til defuse gjennom kassa. Men vi ville likevel se demon da, for det var no chance in hell at han kunne se den bomba. Men han finske admin fortsatte og sa da at nei, han så bomba, det her var en fin defuse. Så vi klaga igjen, så vi fikk han hovedfyren da, til å gå og sjekke det. Han var like korrupt. Ja, han var like korrupt, ja. Men han kom tilbake og sa at nei, de så ikke bomba, ikke det hele tatt. Da visste vi at han finske admin, han løy da for det første. Så var det beslutningen på hva som skulle skje videre. Og da kommer Power Game bort, men det står ikke noe i reglementet om hva som skjer under sånne her situasjoner. Og for det første, det er jo helt, helt elendig at det ikke står i reglementet hva som skal skje under en sånn situasjon. Og for det andre så bestemte han hovedkaren da. Han ringte tydeligvis til Los Angeles på skolen. Så da var det tydeligvis restart 15-14 til Power Gaming. 10K start money. Og det... Det var vel at 1-5 alle mann nesten. Ja, det som er tingen er at de hadde vært moneyfucked. De kjøpte Famas og Deagles hele gjengen. Og satset så godt de kunne da. Derfor de gikk for defusen. Sånn som de gjorde. De hadde ingen nades, ingenting å forsvare seg med. Men det endte med at vi skulle spille om igjen da. Stillingen 15-14 var at begge lag skulle få 10K. Altså, de tjente alt på det. Det var, vi tappte alt, de tjente alt. Finske Edmundsen stod bak og klappet dem på skuldrene og det... Det er faktisk så sykt. Det skulle ikke vært lov. Og så tappte dere jo den runden, og da vant de 16-14 på den mappen. Og så går dere inn på neste map, Trail. Der antageligvis var ganske irritert fra før, og det toppet seg vel når kommentatoren likte å meddele hvor Tacky satt og planta bomba blant annet. Ja. Hvordan var det? Kalle? Det er jo bare latter å høre bare takk i bam, takk i bam, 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 så bare plutselig 180 grader snur en fyr på hjarnet hos Insta enda. Det er en null mening. Så det er jo tre situasjoner sånn sett. Det er vår Toronto og SK sa de spekka, og ser de, og de våker hjarnet, og så de andre spotter et annet sted. Men en gang de hører noe fra kommentatoren, så snur begge seg og begynner å skytte på oss. Ingen visste.
viser hvor vi var. Så det flere sånne situasjoner. At han hodet med seg, at man skal gjøre det selv om du gjorde det. Det var noe... Smart. Men hvis ikke, jeg jo kjent som en av de største og beste, en av de største og beste eventene i New York. Men hvordan syn for dere på dem nå etter det her? Nordligst. Nei, altså, så langt så har VSG Nordic vært veldig bra, helt til i dag. Admins har vært hjelpfull, de har hjulpet oss med problemer, de har vært saklige så langt da. Men helt til i dag så skulle det plutselig være finsk kommentator da. Det er jo det ene laget skjønner alt, det ene laget skjønner ingenting. Og der de igjen sitter med... De har alt på CSI, ikke sant? De lærer spillet vårt perfekt. Sånn som han sa da Techie var 1-on-2. Han har walket rundt, ingen vet hva det er, han kan være overalt. Plutselig hører vi kommentatoren, enten kommentatoren eller en av spillerne, rope ut Takki Bombi. Og da må de sjekke scoreboard som ikke er lov. Da hører vi han som var på femma plutselig droppe ned og hekse Techie gjennom en AWP-kule rett i hodet. Og det er ganske, ganske soleklart at det er noen muffins på G her. For det om kanskje VCG er den største aktøren og sett på som OL da, så skal det ikke være rett at finske kompis-admins, fanboys, skal kunne avgjøre det på den der måten. Men hva kommer det til å gjøre med situasjonen videre? Kommer det til å gjøre noe for å spille det om igjen eller noe sånt, så dere slipper å droppe ned i bransjefinalen? Det har jeg ikke gjort noe med noe, så det ikke litt... Jeg synes det en klage nå, som er en topp sak. Hva kan dere få ut av en klage, da er det noe som helst i saken? Ok. Nei, altså... Han hoveddelen min, som Artik Nova sa... Det var en feil avgjørelse, men det er et finsk lag, finske admins, de er kompiser, han kommer sikkert til å legge seg flat så de ikke skal gå til ja, sånn som dere og fortelle hvor sinnssykt korrupt og jævlig urettferdig det har vært. Så man vet aldri, det, for min del så er det en tapt sak, vi har ikke noe mer å si. Eller vi har mye på hjertet selvfølgelig, men hvordan vi kan bruke det mot dem, det vet jeg ikke. Er det noe mer du vil legge til før vi avslutter intervjuet? Nei, det er vel at folk ser hva som har skjedd her nå, og hva som skjer på sånne her seriøse lands. At det er arrangert i Finland, det er soleklart finske admins, et finsk lag kommer hit, de er flinke spillere, ikke sant? Men vi følte vi hadde dem i alle EM-dueller, vi hadde readen på dem, vi spilte et sånt spill at de klarte ikke å skjønne hva vi gjør, så i går altså. Og så kommer vi her i dag og de har full oversikt, men det er jo ikke rart da. For det første så satt NATO i telefonen i en runde, og satt og ga info til de andre, ikke sant? Og så har de en finsk kommentator, det er det jeg har å si, det er helt trinerevet, korrupt og jævlig.